Jag fortalte om kökshoteller. Ja? Ja. Som ikke vil køra vekk. Ja. Hei! Velkommen til Vækerløs til Dina Norberg som sitter på her. Og til hygger vi av kanalene som snurrer seg om at vi kan hitte etter Vækerløsene og Bibelen. Og jeg hitte og granske etter hvordan vi kunne børe oss et som kristne, hvordan vi kunne være bøker og i ætbordet og malbordet og så fremvis. Og i dag så hygde vi etter seriene av Filipperbrevet, og i dag så er vi kommet til part 80 i røyene, og vi får bygge på kapittel 2 nå. Det er 4 kapitler i Filipperbrevet, og vi tar Jørgen i første kapittel ekkelig vel, og her er langt og parter om oss i øynene. Superspennende, og ordentlig vi med at den hittet etter 18 år. Jeg har en link her oppe, her som tid kunne lukke som hittet etter videoen hvis jeg ikke har sett det. Så hvis jeg synes at lydsynder ikke så fresh ut, så da tog jeg at jeg vil forkøle og koppa til hjemme her. Så i dag så er vi kommet til Filipperbrevet kapittel 2, vers 8-4. Hva skal til noen kan lese versene hvis de har gjort det, så er det nok til følger vi av Instagram og Facebook. Her kommer nemlig versen ut, og en superflott mynd følger vi som de kan åpne dere, og de kan ta ned av telefonen, legge en som bakgrunn, eller printe den ut, eller gjøre vi som vilja til en gave til dere. Her kommer en flere andre vers av Facebook og Instagram som vi vil ordentlig vi med at dere bare at gjøre alt dere ikke nå, printe det ut, henge det opp, og ja, eller gå inn til telefonen som kan være til oppmuntrende og anmelding. Om du følger på Instagram, så er det nok vi til at avvirke titlen til dette videoet. Du kan nemlig være vi Instagram og ha noen avvirke av disse videoene, så følger vi her. Og her er det også en hjertelig velkommen. Jeg sier fra hvis vi tar noen oppskott, eller noen evne som de talte i vidkommende at vi tar vi i disse videoene. Versene for det er hette. Er noen anmelding i kristne? Er noen trøst kærleggans? Er noen samfunnet andans? Er noen hjertens gøsk og miskunn, så gjør det glede med det fullkomne, at det semja sikkert middelen, og hava samme kærlega, som sval, som troen, og ikke gjøre strøsove eller troen etter toma i æro, men i eimjuglega, rokna hverst anna hakre enn dikker sjål, og ikke hava hverst egna for eia, men åtte hverst øysne til som øren hører til. Og som det leses versene, så halde jeg at første spørningen er ekkelig høskande, men det var nekka vers, eller noen ord, eller et eller annet som stod ut ur denne teksten for tikkene. Hvis det ikke er døyla katifing på sjur, eller et vers som var særlig for tikkene, så er det velkommen vi med kjenne under. Til denne synes at de gjør spørninger til disse kapitlene her, der vi ganger tjøkken der, og tar litt gjennom det av heimasynene, og til skriver sånne bullet points inn etter, så at de nett kunne finne spørningene og bruke det i en bøylebeltre, eller bare hvis de ikke krever lyd sin gybre, så vi studerer Filipperbrevet sammen, og kanskje gjøre det sinne mer personligt. Første vers som vi forhydger i kapittel 2 er vers 8, og her har jeg skrevet utskriften av øynløgje med kristen. Hvis dette har hukt vi etter videoen fremme undan, så vet jeg at Paulus var ekkelig glad for seg samkomne. Han er jo røst imot at det var et ekkelig godt fyrdømme for ånden kristen. Og han heier en sånn årsøk til å råse dem. Men selv om de gjør det godt arbeid og var godt fyrdømme, så var det også en strøy i hese samkomne som var ved å takke seg opp. Til dømme så gjør vi at hver kvinner var øyene av Malium akkurat. Evodia og Syntyke i det der, og dette leser vi om i kapittel 4. Og etter godt jeg har vært i hodet som vi gransker kapittel 2. Tog at i kapittel 2 her vidger Paulus årsøkene til strøy med den kristen, og i sin grønnsje høy hos kristen kunne komme bort ur strøy og klandre. Som vi leser vers 8, så er vi at skyldighet og årafallet er noen nøkker. Og just i hæsen så sier bare det ikke til nekken ivende spurning, men det sier bare til en grunnkjøving. Og i hæsen verset så vil det 4 større mål til omhugsner, som ofte er drivet tryggvande i samjå og samstarv. Det som Paulus sier er velja, at vi Kristus hever sluka etjan, og at kærløgjan seg er så umetelig samførende, vi til at de andre binder oss alt sammen i et underfullt samfunn, og jeg tror at jeg sluk en miskunn og samhold i det kristne livet,
skulle alle være for å leve i etterryggen samgjøve hver vi annan. Og de 4 grunnene da samføringen om Kristus, hvor han den neste grunngjøringen han med omsorgen som kærlighet gjør, 3 årsøkene samfunnet og hele andan, 4 årsøkene menneskelig samkjensla. Som vi sier til så det grønt at Paulus gjør en avhøyden om at kristne har samhåa eller øynløyga, grunn til at han fellesstryk av Kristus, og til at alle kristne har funnet hele andan bosiddende i tøymon. Vi ødelheten som i Kristus skulle limer ligansans haft en felags atlan, felags kærløyga, felags samlende og felags samkjensla. Så den spørningen som jeg har spurt sammen med dette verset. Første spørningen det alltid øynløyge mellom kristen? Og hva kan skilje den øynløygen? Nei, det ikke alltid øynløyge mellom kristen, og jeg tror at det en stor årsak at vi har sånne samkommer, kyrkjer, sånne versjoner. Det nemlig at det ikke øynløyge mellom kristen. Det har ikke samme atlan, samme kærlige, samme samlende og samme samkjensla. Og hva kan skilje den øynløygen? Det kan være strøy av emskonslega. Jeg har lyst til å osemje om hva Kristus osemje om hva trygg hva frelsa hva doper Det nek ting som skiljer kristen som tar verilega ikke burde gjørs hvis vi høyde Bibelen som okkara grunn, som okkara byggjestøyn. Og så også nå å spørre, noe samkommet fullkommen? Og et åretekst sier, om du nærkere finner du fullkomne eller perfekt og samkomne, så skal du ikke lovtekke her, ikke fære inn her. Du har själva spilt av. Og så skriver vi venner. Hetta viser jeg hvordan ofullkommen vi selv og at ikke samkommet fullkommen. Tui, hun samkommet av mennesken, frelsen og synderen, og en fer av høylagjørt og kommer lykkes Jesu mer og mer. Og Jesus arbeider oss alle tøyene, og tøy kommer vidt og sier, jeg gjør mistøk. Så vi kommer gjøre mistøk til tøyer, og Jesus han arbeider ved å brøyde oss mennesker, men vi ikke fullkommen. Og tog ikke samkommet heller fullkommen. Så tog hever trosten i kærleganen, samfunnet i hele andanen, menneskelig samkjensla, og avmennesk for Jesus så nek å sige. Sjådere vid å fyrtjeva lattere ved løyen, sammen med en kristne i samkomne eller kyrkene. Som et kjønnevannsåret sier, elsker nek, vi sjådere blir om ombering og sjådere fyrtjeva. Det i halte Paulus ikke viser å at livet ved dette, livet ved Kristus, så kommer øyneløgjen automatisk mellom nøkker inn i samkommet. Ok, så vi skal putte denne listen der, og vi får hitte etter vers 2. Og til lese har vi sett i skriftene samsendt som kristen. Så Paulus sier at hvis disse grunngjøvingene som han nevnt i underfarne versene rekka sier for de kristne i Filippe, så blir han det gjøre glede sine fullkomne. Men hva merker dette? Jo, hertil så hadde de kristne av sånn vært Paulus til glede, og til ikke nærmere som han heldur etter å si, han nevnte etter hvor så glad han for deg, og skal han takke Gud for deg. Men nå blir han til gjøre glede for fullkomne, så han sier bygger flyter iver. Og til kunne de gjøre ved å være samsitt, til å si hava samme kærlega og leve øyne hoa i sått og semjo. Merker dette at ødeltryggvande, kristen og hukse gjøre det samme. Altså ikke, til å si en omgressende i Bibelen at ødelkristen skulle hukse akkurat det samme og gjøre akkurat det samme. Tvers i måte så stemte jeg at vi har imiske gaver, imiske evner. Men det er vant av oss kristne og i Bibelen at vi samt om de store meningsreglene. Men sånn det naturligt at vi har imiske avskående om smørre spørninger som ikke har sånn en tøtning. Samløyge og øynløyge ikke det samme. Som kristen så bør det tilhede søttene og ikke det fyrre. Vi kan ha øynløyge selv om vi imisk. Og det som det sier, selv om vi ikke samt i de små lodene, hvordan gardiner skulle se ut, så kan vi gå med ter smørre lodene til søyes og ikke noe meninger til fremme for ånder. Da Paulus sier at vi er samsyn, så merker det at jeg har samme sinnele som Kristus. Paulus sier at vi har døme og vidskifter, så som Kristus vil det gjøre det.
og sver atter så som Kristus sier sver atter. Da Paulus sier jeg har samme kærlega, så merker det av vise øren kærlega, som Herren har vist åkken en kærlega som ikke råkner ved kostnaden. Jeg har som sval og troen, det merker jeg vil virke sammen, og i samje og i harmoni, med øyne og felag som målene. Og jeg halte at det som vil ofte lyse opp, altså repta til løyerne og stærfelsen til dette, at enda mal vi levende er at løye mennesker til frelse, og at oppbygge de som lov er frelst. Vi har det er et økelig godt mål til en samkomne hava, at løye mennesker til frelse, og at oppholde de i trunne og oppbygge de, så at de kan vekse mer og mer antallige. Og så er det også et be for trobarn, stola trobarn som er ute i eknen og gjør et arbeid og rekkende mennesker. Og et annet som en samkomne er til å komme sammen, prøve breie, takke av breinen og vinen, og minne hva noen av hva Jesus gjør det for dere. Han døde i krossen for dere. Da Paulus sier til senest, jeg har samme sinnele, så merker det at vi er så sammenhånd, at det er ikke evig om at det er en hoksan som står i verst til dere. Og til sinnele er Herrens Jesus her. Og jeg hadde særlig det første var ekkelig avhørst. At vi kunne være så sammenhånd som kristen, så tatt Jesus at vi ble tattere sammen, og at det som er mye og det sinnele Kristus er. Jeg var ikke til det serier som man ofte lyser at tjonamann, man sier at tattere og en tjon er og Kristus er, tattere er det for en øren. Og det ser vi galt i en samkommet, at tattere vid er Kristus er, tattere er vid som samkommet. Så det er det samme her. Og mer avsemje vi kunne merke når samkommet, og med den kristen, spørningen er, hvordan tatt er vi Kristus? Hvordan tatt er vi åregods? Og det som er så underfullt er at jeg selv opplever at møtt kristne omkring heimen og opplever at det er samfunnet andan som er her, tror at de menneskene leser Bibelen, gransker Bibelen, lykke som jeg har gjort i førjen, og det er noe særstakt, og det er noe til samfunnet som Heilig Ande virker i oss til vi leser Guds ord er underfullt. Det samfunnet kunne vi merke. Vi andre folk som leser Bibelen, som elsker Gud, leser hans ord og tar det til sin liv etter tog. Så det er særlig samfunnet som vi kunne merke ved deg. Så en av spørsmålene til dere, det er hva merker det var samsint, og hva merker det ikke? Har vi opplevd dette? Og jeg skriver at det merker jeg har samme kærlighet og livet og øynene hoa i sortes hemja. Det merker ikke at alle tryggene hoksa og gjør det samme, men at vi er samt om meningsreglene og de kristne lærerne, grunnet av Bibelen. Hvordan er samløyde og øynløyde ines? Har vi opplevd dette? Her har vi også skrevet en tekst. Til målet er å være samløyde, det merker at kunne semjast om ett kvart. Men øynløyde øyvis at han hatt at øynløyde merker å være åkt. Vi sier åkt per av håsen, eller øyne tjon. Øynstaklingar, men åkt sammen. Jeg var så sammenhånd. Som øynstaklingar så kommer vi ta personlige avsemmer om hva litt gardiner skulle være, hva litt ser vi etterne skulle være, hva mønster. Hette er smarre loter, men så vi kunne ha sterkere kjensler om. Men vi kunne velge at det var derfor jeg selv. Ørende gang. Gardiner er ikke tydningamikler meningsregler, men smarre loter. Men tydningamikler er at det var en øynlega som Paulus skriver i Efesos 4:8-6. Og i halvdelen hese versene høska ekkelig vel til det som vi nevnte i Filippebrevnet. Og i Efesos 4:8-6 stender, og amene tikkun tog er fengi herrenon a leva kattelum verdia, som de var kattla til. Vi ødlun eimjugleg og spek for vi lengmo, så de kærlegan ombyrja hverst enn anna og ledja tikkun øyna vi, er vera verande og i øynlega andans, og i bande friares. Øyt likam, øyn og øyn ande, og så tider er kattla til øyna vevn, er kattla tikkara, øyn herre, øyn trygg, ein doper, ein god, fægir aldra, som er iver ødlun, vi ødlun og i ødlun. Hoksas kan at Filippemenn har lyst i Efesos brev i Arndra finnes Filippebrevet. Så det var skriva løy 2 år Arden eller om sommertøy som Filippebrevet ble skriva. Og vanligt ut i tøyene til Bibelen var skriva eller brønner var skriva, det var at brønner var skriva til øyne samkommer med var lysen oppe i flere samkommer rundt omkring. Sist det kunne være lærer til anmenning oppe i trønne.
Men det som er avhørst at de i Filippe får samme anmenning som de i Efesos. At være verande og i øynløyga andans. Ein trygg, ein herre, ein døper. Alt dette er åkt. Og som åkt så det grunnet av Bibelen. Og så en spørning rett. Hva er merregler og at de kristne er være samt om og de kristne lærerne for å kunne hava en øynløyga? Ber det til at samstarvet førkirkelig hva halda tid? Har vi kanna ekta og gjort mer enn mening om tingene? I Jøde Florida det kunne hava kanskje ikke kanna ekta før, og det kunne være ordentlig avhåverst av kanna. Og just disse versen er en trygg og en herre en doper, som det som skapar en øynløyga med kristen. Hvis du og jeg har løsende mer om samkommer og hette samstarvet førkirkelig og være syskjen, så vil jeg nevne det at vi er et kristne syskjen. Det som trygg var god. Så har jeg gjort en video om det her, som du kan hitte etter. Det blir virkelig moderne i det at samstarvet førkirkelig kallar man det. Så må jeg si, ja, men vi er jo et syskjen, og vi tar oss øynene samme herre. Men også som er veldig avhåverst at det er mest til, som jeg faktisk ikke har lagt mest til før, fann disse versene var at Paulus sier ikke bare, men vi tar øyn herre, men han sier også i hetta, øyn herre, og så en trygg, og en doper. At skje til sånn. Det er å øynløgjen med kristen kommer ikke bare av at vi følger øynene og samme herre, men også vi øyner trygg og øyner dope. Og det er ganske ordentlig kontroversielt, og noe som det er ganske aldri har hørt før, men det er bare, jeg leser bare einfalt ur Bibelen, og understått det som Paulus sier, og testa til lærdom for meg selv. Og det er ikke akkurat det samme at jeg studerer Bibelen hjemme. Lese Bibelen for det som er, det som man sier, og lete det mynda til dere hoksan og til dere hjärsta. Så Paulus sier ikke at øynene kommer bare av øynene samme herre, men øynene som trygg og øynene samme dope. Men jeg har litt ting som de skal selv studere og hitte på. Jeg har nemlig et video om hver Jesus er. Det er her et eldre video, men jeg har akkurat godt vidkommende. Så er det video om døp, og det er simpelthen grunnet av Bibelen. Så jeg velger ikke noe søye, men det er bare hva sier Bibelen om døp, så simpelt som det er. Så jeg har også flere om trygg og frelse. Jeg har også om trygg, hva det er, bare hva det er. Ordentlig godt grunnet av Bibelen. Så har vi også om evig frelse, frelsen evig. En frelser, alltid frelser, spørningen. Og til øyne grunnet av Bibelen, så hittar det som videoen. Og så har jeg gjort også om frelse og visse. Hvis det er som det er frelse, hittar det som videoen. Og så har jeg også gjort en video om ta en kristen for alloi. Hva hender da en kristen for alloi? Så det vers 3, rokne kvendt annan hagse. Paulus sier at ikke samkomne åtte jeg vil gjørst av struje, strøshue, eller troen etter tomar i æro. Til her er høvesfortjendene av øynløyga andans, mellom godsfolk. Strøshue her viser til pastakjenslo eller ildstøvo, og troen etter tomar i æro sier bare til hukmo eller at ikke syne seg sjåan fram, hvis jeg er egoisme. Hese tingene fortjendene av øynløyga noen, til byrjanen til klander og strøy. Og klander og strøy, det byrjar her som folk har hva samla en bøk sammen som snurrer seg om teg. Her som teg ikke fremja søgn i avhåmal. Jeg tykker vi som til en årsøk av at det var sånn jeg var slø av samkommen, at det er ganske veldig som vilja søgn i avhåmal. Det er som hoa tøymon, det er som teidama. Men høylevaveren fyrer av hver øynlig andan som stendig 17 personer i sin versjon. Her stender men i eimjuglaga rokna kvann annan hagri enn til kun sjål. Det er lagt å lese som en avhøyda at loks med kristen i Bibelen. Men det er helt annet at vi kjenner at akseptera verla tøtningen i sin versjon og at liva samsværende. Det er så trobult. At vira ånder mer enn okkur sjålve til pura fremmant for okkur som er mennesker. Og vi er altså ikke før for å gjøre det her i okkar egnar meie. Det er best mulig tannmån som vi lever i heilig andans kraft. At vi rundt over kunne gjøre det her og leve i heilig andans kraft, så gjør vi at lese Bibelen, be til Gud og at teka til okkur som vi leser. Be Gud brød okkur, be en opp okkur og så sier det også til 4.
Så spurningklikken, hva høvesfudgendaner av øynlagene mellom kristen? Har vi opplevd dette? Til strøsår, persakjensler, strøy og troen etter tomar æro. Til hukmø eller at ikke syne seg selv fram, egoisme, og stevne sin egen avmann fram det til øren. Har vi opplevd dette? Ja. Først og fremst, jeg har vært han personen som har sagt ånderskikkende, og til noe som er omhettet kjent av. Og det nære som jeg kunne brukt, så har det vært å råkne de hakre, og at rønt å møte tøymon og skilt de, og verst han øynløgene. Og jeg kan oppleve at være sært at han som helt var kristen, og det er også som er egentlig trobult, egentlig uskyldigt. Og jeg vil bare si at det er fantastisk at kunne krøtja seg i Guds ord, og i de fellestrykkene som man hever, viner og familie, samkomne, og at finne trøst i tjatøymon. Og at byggenfyrtjeng noe som trobult, så tar mennesker gjøre det som mot dem jeg yngst at jeg har gjort det bedre selv, og jeg ser raskere byggen om byggen. Så jeg vet ikke noe snær, og jeg sier det uttryk som jeg har lært, og det som jeg ikke lærer frem etter. Og så er spørsmålet til hvordan bør klandre og strøy, har vi opplevd det? Det bør sånn at ta i folk eller vid, til at egosentrere og hava okker egne fri eier. Hva er høylover for klandre og strøy? Til jo dette at egentlig råkner hverandre hakre enn det kan sjå, og at elsker næstakere som elsker kan sjå. Og hugsa mitt her ta i åsem og strøy jeg vil røyne skylja støvner til kornøren, som er en kjønabante. Til nok stått litt minst en dag har jeg kjøpt en køksrot til halvdelen, men helt var så cool. Han er som han var fra Indernusene, og han har en hen og så sprayer han svartan, så han var flott, rygger det godt inn. Og han var godt nok ordet skøyver, ikke så praktisk, og ta den til som jeg fikk heter ikke en praktisk køksrot til halvdelen. Og han helt, vi skulle av igjen. Og jeg sier, jeg er så riktig, jeg skulle av igjen til han var så flott. Det var godt han ikke var så praktisk, men det var det som talte til meg, det var så flott av meg. Og så enda tar vi for å rota i bunna, så kom vi så til tenningsløy at ok, vi skulle finne at vi skulle køksrot i halvdelen. Og det er ikke at jeg var så jeg skulle komme vekk, altså ikke han sier, du vet, så hvis du gjør noe til han som måtte gjøre det, men det var sånn gjerne som vil og sånn gjerne at vi lærer å finne det som sammen. Det var godt at jeg kan også nok så lett også alltid at jeg har rett, men det er ikke godt å søtte at det som jeg sier passer i, det var en mega opraktisk køksrotell der, og jeg har så ringt vi innrømmet å ta at jeg også bare om seg ut. I det har jeg sagt at han var scrambled, tror jeg at han var skøyver og det er så edelig hva en køksrotell var, og han var bare holdt så det ikke godt kåret, men det var fullt så det ikke slett kåret. Så min nyeste var bare, ok, jeg så ikke godt hva du mener, jeg så ikke godt du rett nå, dette var skunt å køre køksrottelen vekk, men jeg har hukst for nuftet. Og det var stått litt, og jeg husker med det er små ting, men som jeg ikke vil ha sterke kjensler om, og det var så løye at jeg så sterke kjensler om en køksrotell som kostet 5 kroner endelig, og som var skøyver. Jeg har alltid at det som hadde gått døme om ting, som vi lattelig kunne bli åsamt, og jeg vet ikke med det, hvordan vi vet hvordan skal vente, om vi skal norske over opp i landet, og andre ting som jeg ofte hører snakke om, og det blir ofte større diskusjoner, og kanskje det forstått men for somme folk så det små ting som gjør at det blir åsamt. Og etter min mening så husker jeg at det ikke tilverst. Det som tilverst at vi er samt om det store medreglene, som med all det der, om frelsene, og om døp, og om trygg, og om kjønabande, og så fremveis at det i grunnen av Bibelen, vi er samt i tøymetenkene, og vi strøyes for de rette tenkene, og så kan en kaks og bli haldere enn det skrellespannet, det er absolutt ikke tilverst. Jeg strøyes om, det er ikke verst, altså møter de store medreglene. Og vi hadde ofte som kristne, vi glemmer at det var folk som hadde store medregler, og jeg minnes til hvordan lydet det små ting som vi har å si, og ikke større enn dem. Og jeg lærer å kunne skilje månen. Kanskje vi kan be godt om å lære å kunne skilje månen, så vi legger ikke snakke til det små tingene, men legger og arbeider for å brenne for de store, viktige tingene. Hei og alt! Vi tar ikke vidt opp. Hei og alt! Det er god for godt. Ja.
nästan Leo. Det är bara för att bli Jag får tala om köksåkläder. Ja. Ja. Som är skuldkara fick. Ja. Så som kristen så hade det ordet viktigt att vi håller fast vid våra samlande stora mängder och så kunde gardiner och servietter som kunde vara lika mycket. Det är aldrig viktigt att vi arbetar samman för de stora viktiga tingene. Och så också där, ta det trobult så kunna rocka något för den hackre något själv, tjäna öron, visa nästa kärleka. Kvann kommer vi ta vända oss till. Och ta halvt att Sverige är god. Att vi kommer vända oss till god bön och be han hjälpa oss genom här andan. Så är det sista verset i för 21 nu. Och där har jag sett utskriften huxa om henne. Vitchern av grua troblikar mellan gudsfolk att ha större av över tog som öron høyrer til enn sin egna. Året, hine, lidelen til henne kapitlen og en sera verlian hot. Det er imot til vi gjør liv okkara og høyler tjenester for hine og vi tar oss opp sjølsøkne og strøy manna. Så jeg har litt ekkert gå början på kapitlen at vi lærer oss som mennesker å huske om hine og tar vi ikke redda at det kjøtt kommer strøy i middelen godsfolk. Så jag det kan vara en god användning och bara säga vet jag att videon och är snär och att jag lär så mycket och så inte så mycket av mig själv och jag som kapitlen och så mycket som jag kan arbeta vid och just så jag tycker akkurat detsamma. Tusen tack för det tycker vi. Kväll torsdag så eller vänner ofta torsdagar och det är för alla. Men det är ju säkert något att torsdag kommer ett video, det blir video. Annars så följer bara vi på Facebook och YouTube. På Instagram så får du en notifikation ta i det video kommer ut. Hvis du skulle komme ut torsdag. Minns oss till att dama videoja och vi märker under hvis det har vi märking eller ta som du får det speciellt tack eller hej eller också. Det vill stå att se och spara som hitcha. Och så vill jag höra att det kan att dela detta video så att den kommer ut till fler kristen. Det är fantastiskt och också det som inte är kristen så tänker jag kunna höra misstänkande och söka fler videor. Det handlar om en video som är om frälse och som är om kristendom. Tusen för det tycker vi och vi ses efter i nästa vecka. Nog en torsdag. Bye! Så är det bara att säga att nästa torsdag tar vi det hästferie så det var en vecka mittlen Arne torsdagsvecka kommer efter askrona. Men det kan vara en podcast möjligt kommande vecka så följ vi till och följ oss på Instagram och Facebook så var det bara om det där kommer ut. Och våra podcast har vi lagt ut på Spotify. Här har David pratat podcast. Watching me fall into the beauty between.